pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 26 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og dagens episode, den skal vi dedikere til dette fenomenet med å skrive en tekst som hokus pokus filokus blir gjort om til et bilde. Og dagens trollmann til å hjelpe oss og forklare oss hva dette her er, min gode kollega fra IT hos oss på Høgskolen Østfold, Mikael Lundsveen. Velkommen, Mikael. Takk, det koselig å være her. Du, Mikael. For de som ikke kjenner deg, fortell kort om deg selv. Ja, jeg en ingeniør på Institutt for informasjonsteknologi og kommunikasjon, og det siste året har jeg mer eller mindre brukt mesteparten av tiden min på å eksperimentere og teste grensene på hva som mulig med kunstig intelligens. Dette her ble jo kick-off veldig av lanseringen av ChatGPT, men det jo også da veldig mye annet, sånn som det vi skal se på i dag, dette med bildegenerering i den verden. Før det så jobbet jeg med autonome kjøretøy, så dette her var liksom en naturlig overgang for meg å se mer på den kunstig intelligens-delen. Yes. Det jo et veldig, veldig spennende område, Mikael, som vi og sånn som autonome biler, og kan vi sikkert ha brukt en hel episode på I forhold til den kunstige intelligensen. Men hvis vi tenker litt grann på det med bildegenerering, fordi det jo selvfølgelig en del som nå har brukt apper for å, jeg håper å si, forskjønne bilder på ulike måter, så kan vi jo diskutere hvor gode eller dårlige de Og så har man jo begynt å få noen verktøy nå som vi har jo sett flotte resultater ute, fotorealistiske ting, både på godt og vondt egentlig, men hvilke hovedverktøy det på en måte som vi ser i markedet i dag innenfor dette her, hvis vi tenker å bort fra denne rene filterfunksjonen og forskjønningen, som vi kan bruke for å lage våre helt egne bilder? Altså det hele denne bildegenereringsverden ble jo veldig startet med nettopp det du nevnte med filterne, sånn som lensa og alt sånt der du delte bildene dine og ble en superhelt. Men nå i dag så har vi jo fått utrolig mange verktøy, og den tekniske komplisertighetsgraden jo også veldig, veldig forskjellig. Man har ting sånn som Bing Chat eller Bing Image Creator, da, som gratis der i nettleseren din. Det tilgjengelig for alle, som baserer seg på DALL-E 2. Men så har vi jo fått mer spesialiserte verktøy som lar deg gjøre litt mer, sånn som for eksempel Midjourney, som kanskje teknisk litt vanskelig å komme i gang med, men når du først kommer i gang så kan du få veldig fotorealistiske bilder, eller tegneseriebilder for den saks skyld. En av mine favoritter å kaste på i promptet mitt Disney Pixar style, fordi det ser så morsomt ut, de resultatene du får der. Men så har du også ting sånn som Adobe har jo lansert sine, der du har blant annet Firefly, du kan få nå generative bilder i Adobe Photoshop, og så har du litt mer åpne, men samtidig vide løsninger, sånn som Leonardo AI, og så har vi de kanskje mest sånn nerdete verktøyene, som passer veldig bra for meg, som veldig sånn tech-menneske, men der du har blant annet Stable Diffusion, som noe du installerer lokalt, men det teknisk ganske mye å komme i gang med, men mulighetene der jo enda større enn det man får i de litt mer tilgjengelige verktøyene igjen da. Så det jo veldig, veldig stor verden av den bildegenereringen, og det beveger seg jo utrolig, utrolig fort. Leonardo, så har vi jo fått versjon 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 5, 2 og snart nå 5, 3 på cirka et år. Så det går jo veldig, veldig fort. Underveis i det du sa, Mikael, så snakket du om generative bilder. Du kan kanskje si hva det begrepet betyr. Ja, altså alt av dette med bildegenerering jo eller laget på teknologi, altså generativ AI. Det betyr jo det at den lager noe fra ingenting. Og i bildeverden så det
to teknologier på en måte som gjør dette. Vi skal ikke gå veldig langt inn I det, for det blir veldig, veldig teknisk. Men sånn som måten Midjourney, Stable Diffusion, Leonardo og så videre fungerer, at de tar et bilde I den størrelsen du ønsker, med bare støy. Så det litt som at hvis du I gamle dager skrudde på TV-en og det ikke var noe TV-signal, så var det bare masse, masse hvite og grå og svarte piksler. Og så prøver den å gjøre det om til et bilde på basis av kunnskapen den har om verden ved hjelp av de bildene den har sett da I treningsdatasettet sitt. Så det den gjør da at den legger på, ja ok, kanskje den prikken der skal være blå, og kanskje den prikken der skal være grønn, og så gjør den det noen tusen ganger, og så får du da et bilde. Så den genererer du på en måte fra ingenting til å bli noe som du ønsker. Da. Ja, så generative bilder egentlig sånn kortversjon av det. Bilder som blir lagd fra bunnen av denne intelligensen. Ja, det stemmer. Da selvfølgelig på basis av det du har bedt om å lage, men også det den vet om verden fra alle de tusenvis av bildene den har sett I treningsprosessen sin. For når den trener så gjør den det motsatte, da tar den et bilde, og så gjør den det til støy, og så tilbake til et bilde igjen. Riktig, riktig. Ja, men da har vi fått det begrepet litt grann på plass. Men før vi går videre litt sånn inn I liksom det spennende tingen med å lage selve bildene, så må vi kanskje si to ord om dette med opphavsrett. Hva tenker du om det? Altså, opphavsrett altså generelt opphavsrett på bilder jo en sånn komplisert affære, men opphavsrett på bilder som laget av kunstig intelligens, den fortsatt litt ubestemt og litt diffust. I noen land så får du full opphavsrett når du genererer et bilde, for da det du som har laget det ved hjelp av dette promptet ditt eller teksten du har skrevet. Mens I andre land så får du beskjed om at du har ingen opphavsrett på det du har lagd, det det ingen som har fordi det laget av en maskin. Her I Norge så det enn så lenge litt sånn, vi vet ikke hva som skjer, fordi det har ikke blitt avgjort I en rett ennå. Men det som det fine da, med disse AI-genererte eller kunstig intelligens-genererte bildene, at her I dag så det ingen som kan si at de har opphavsrett på bildet du har generert, som betyr at du har lov til å bruke det. Så det du vil ikke havne I noe rettslig problematikk, fordi det her jo noe som generert fra bunna. Selvfølgelig en liten asterisk som man må sette på der, at alt som har opphavsrett utenfor AI-verden, har også opphavsrett I AI-verden. Så genererer du et bilde som ser 100% ut som Superman fra en av Superman-filmene, så det selvfølgelig opphavsrett beskyttet. Hvis du genererer en Disney-figur, sånn som jeg sa det, at jeg liker å generere Disney-Pixar-stil, men hvis du genererer en figur som eksisterer, så det selvfølgelig opphavsrett på den, fordi det en opphavsrett fra før. Men så lenge du holder deg unna ting kanskje som opphavsrettsbeskyttet, uansett hva det altså da beskyttet en likhet, så det jo da ikke noe opphavsrett på det når du har generert det I AI. Og mennesker du genererer eksisterer jo ikke. Det jo mennesker fra scratch, som betyr at det ingen som kan si at det der mitt ansikt, så du får ikke lov til å bruke det heller. Som gjør det litt enklere å bruke bilder da. Men jeg tenker jo litt grann, Mikael, når du har sittet og jobbet mye med å lage disse bildene som du har gjort. Hva tenker du på en måte den store, altså hvorfor gjør du det egentlig? Altså, vi har jo vært vant I mange år at man går ut på nett og finner bilder til å illustrere med fra stockfoto og andre store tjenester. Og så nå man kommet dit og kan lage noe selv. Hva det som trigger deg I dette her? Altså, jeg vil si at motivasjonen min kanskje litt flerdelt. Den kanskje største motivasjonen min jo det kreative I det. Jeg har muligheten til å lage noe som mitt, noe som jeg har tenkt opp I hodet mitt og har generert, fordi jeg personlig ikke flink til å tegne. Jeg skulle ønske at jeg var det, men det jeg ikke. Men utover det så jo det at du har muligheten til å generere noe som passer mer eller mindre akkurat det du ønsker. Så jeg holder veldig mye foredrag og forelesninger om dette med kunstig intelligens, hvordan du bruker det I akademia, I helsesystemet og så videre. Og da det
det å faktisk finne bilder som passer til det jeg snakker om, det nær umulig. Jeg gjorde det før, og da kunne jeg godt bruke 2-3 dager på å lage en times forelesning, fordi det var vanskelig å finne disse bildene. Men nå så kan jeg da bruke kreativiteten min, og så kan jeg generere opp disse bildene, og jeg vet at det ikke kommer til å være noe problem med opphavsrett, det kommer ikke til å være noe problem med at noen mener at dette bildet deres, jeg har ikke lov til å dele det. Og samtidig, hvis du skal være betalingskunde på alle disse stockfotosidene, så blir det veldig, veldig dyrt. Det blir veldig, veldig dyrt. Og det ikke sikkert at du finner det du vil ha allikevel, og da det å kunne heller generere det, det en veldig positiv ting. Sånn som i mange av forelesningene med seg snakker jeg om det at AI-systemene har en såkalt eksponentiell vekst, og i stedet for å lage meg en graf som viser eksponentiell vekst, så har jeg gjort det i Disney-Pixar-stil, som gjør at jeg har da dinosaurer som blir eksponentiellt større ved siden av hverandre, og det ser fint ut, det ser bra ut, og det illustrerer konseptet og det jeg prøver å snakke om. Samtidig som det noe for de som hører på forelesningen eller ser på forelesningen og se på. Så jeg vil si kreativiteten, men også mulighetene man får hovedmotivasjonen min. Ja, jeg gjetter på at mange av våre tilhørere av podcasten, de har kanskje aldri lagd et bilde med kunstig intelligens, Mikael. Kan du forklare hvordan dette skjer? Felles for alle løsningene, det jo det som det fine, at alle bruker på en måte samme grunnlaget. Det det at du skriver en tekst. Du skriver hva du ønsker, og jeg kan jo også vise det for de som ser på podcasten i videoformat, men det grunnleggende at du skriver en tekst der du forklarer hva du ønsker. Nå er vi fortsatt i et stadiet der du må lage en ganske god beskrivelse hvis du vil ha noe veldig, veldig, veldig spesifikt. Men hvis du vil ha noe litt mer diffust, sånn som for eksempel denne med eksponentiell vekst, så kan du skrive eksponentiell vekst, og så kanskje en stil du ønsker på det. Og jeg pleier alltid å legge på illustration, fordi da får jeg noe som illustrerer konseptet mitt. Men hvis du skal ha noe veldig, veldig spesifikt, så må du beskrive dette her veldig, veldig detaljert. Eneste at de fleste nye løsningene nå, jo mer detaljert du jo mer dropper den å se på. Sånn som i nyeste versjonen av Midjourney, så den ikke noe glad i veldig store såkalte prompt eller tekster da, som forklarer. Men jeg kan jo gjerne vise hvordan vi gjør dette her, og da for de som lytter på den podcasten, så kan jeg også beskrive hva jeg gjør. Og mens du deler skjerm i videoutgaven av podcasten, Mikael, ja, så det jo kanskje dette som en av de store utfordringene å kunne beskrive i ord. Altså vi kjenner det jo fra programmeringen også, at når man skal bygge et program, en algoritme, så må man være pinlig nøyaktig i hva man ønsker. Stemmer. Nå det jo, mange av disse verktøyene har jo nå fått på en måte hjelpeverktøy for å gjøre dette tilgjengelig. Og altså nå jeg, for de som kun hører, så jeg inne i Leonardo AI, som da en gratis løsning for å komme i gang med. Hvis du vil ha mer av den avanserte funksjonaliteten, så må du riktig nok betale for det. Jeg har en betalingskonto, fordi jeg bruker det så mye. Men her har man da muligheten til å velge om man ønsker ting fotorealistisk, om man ønsker ting litt mer animert. Jeg tenker at jeg skal gå for animert nå, bare fordi det passende for den stilen jeg liker å ha. Og da kan jeg velge hvilken modell jeg ønsker, og si at jeg ønsker å generere et bilde. Nå har jeg jo, for de som ser, så ser dere jo noen av de siste generasjonene mine, der jeg prøvde å generere en liten viking i Disney-Pixar-stil. Og nå, jeg vet at det veldig mange som bruker utrolig, utrolig lange prompt, altså de skriver mer eller mindre et essay for å få det de ønsker. Min erfaring at det ikke nødvendig, og de fleste verktøyene dropper det uansett og ser bort ifra det, fordi hvis det blir for mange ord, så klarer den ikke å
holde alt, alt I hodet, det virtuelle hodet I dette tilfellet, og da vil den heller degenerere på basis av noe av dette. Sånn som bildet jeg viser nå til de som ser, så rett og slett en liten, liten baby-viking, eller en 10 år gammel viking-gutt, som holder et sverd. Og der promptet mitt rett og slett, a little viking of about 10 years old holding onto a normal sword. Normal her veldig, veldig, veldig viktig, fordi jeg fikk veldig mye rare sverd til å begynne med. Smiling, happy, Disney Pixar style, mountain and oceans in the background. Og da har jeg fått bilder som da en liten Disney Pixar viking som holder et sverd. Nå vil jeg si at akkurat det bildet jeg tok opp nå jo kanskje ikke sverdet helt, helt ekte scene ut, men det ganske, ganske greit. Du skriver på engelsk, Mikael. Må du gjøre det, eller kan du skrive på norsk? De fleste løsningene så vil jeg anbefale veldig sterkt å skrive på engelsk. Litt fordi de trent med engelske beskrivelser av bildene. Så de får I treningen sin så har de masse bilder, og der det en beskrivelse under hvert bilde, som da på engelsk, fordi per I dag så lever vi fortsatt I en veldig engelsk-sentrisert verden. De fleste selskapene som utvikler dette I Amerika, og de jobber på engelsk. Det samme som ChatGPT, Den veldig god på norsk, men den enda bedre på engelsk. Nå vil jeg jo si at det jo noe som på vei til å endre seg. Nå, jeg tror det var forrige uke, så ble jo DALL-E 3 annonsert. Den blir tilgjengelig nå I løpet av begynnelsen av oktober. Så innen midten av oktober så får man det, og det da integrert I ChatGPT. Og ChatGPT kan, som vi vet, snakke norsk. Og da kan du skrive norsk for det. Men min erfaring når jeg har testet litt at du får langt bedre bilder hvis du skriver på engelsk enn hvis du skriver på norsk. Men et annet problem som ofte dukker opp, Mikael, når du genererer sånne type bilder, for nå snakket jo du om at mange lager veldig lange essays nesten som ledetekster. Og det jo det at når du skal prøve å få til flere ting I samme bilde. Jeg ser jo selv på læremiddelsiden at hvis man skal prøve å illustrere et elevmangfold I skolen, for eksempel, hvor man skal ha både gutter og jenter, og kanskje med ulik etnisk opphav, og noen med briller, og noen uten briller, og noen med langt hår og kort hår, og sånne ting, så har jeg et inntrykk at da sliter disse tjenestene litt. Det stemmer absolutt, og det litt fordi den gir oppmerksomhet til forskjellige ting I bildet. Jeg har sett veldig mye eksempler, for det mange som har testet og eksperimentert med dette I det siste. Hvis du for eksempel prøver å ha to kjendiser I det samme bildet, så vil en av kjendisene være ganske lik seg selv, mens den andre vil være samme kroppsfasongen kanskje, men utover det ingen likheter. Og det fordi sånn disse modellene fungerer at de hvis de ser på promptet ditt så ser den på ting I setninger og sånn som I mitt prompt her a little viking about 10 years old så vil den se på det som en setning og så det holding on to a normal sword det vil være en setning smiling en setning happy en setning Disney Pixar style og så videre Og den vil gi forskjellig betydning og forskjellig viktighetsgrad til forskjellige setninger. Den klarer ikke å generere alt. Nå har jeg vært veldig heldig med akkurat disse bildene, fordi altså, det kanskje versjon 20 for min del. Men I stor grad så vil den slite hvis det veldig, veldig mye informasjon og veldig mye detaljer I bildene. Og løsningen på det for alle disse tjenestene, nå Leonardo har en løsning for det også, å sende dette her til noe som nå får jeg ikke løsning, eller får jeg ikke valget for det lenger, men du kan sende det til en såkalt AI-generert redigeringsdel. Stable Diffusion, eller Midjourney mener jeg, har akkurat fått den støtten,
Og her, for de som hører på podcasten, så har jeg åpnet nå Discord med da Midjourney, og her har jeg generert et bilde av en podcast, der det er to podcast-host som snakker. Og for å kunne bytte ut elementer nå, så har vi muligheten til å variere bildet. Normalt sett så kan man da oppskalere bildene og variere bildene, men nå har det også kommet en funksjonalitet. Jeg tror ikke jeg skal vise den i dag, fordi det noen steg for å komme til den første gangen, dessverre. Men da har du muligheten til å merke av en region i bildet ditt, og si at du skal generere noe nytt inn i det. Og da har du muligheten til å gjøre nettopp det. Selvfølgelig, det vil jo ta tid. Det her jo ikke gjort på 2 sekunder. Hvis du for eksempel skal ha et helt klasserom, der du har da forskjellige etnisiteter, forskjellige, om noen har briller, noen ikke har briller, noen har handicap, noen har ikke handicap, så vil du jo måtte generere ganske mange ganger for å få akkurat det du vil. Men da har du muligheten til å si at, ok, dette et godt grunnlagsbilde, men jeg ønsker å ha forskjellige etnisiteter, jeg ønsker å ha forskjellige briller, ikke briller, og så videre. Og da kan du merke av en person, og så kan du be den om å heller bli generert som for eksempel en person med briller. Og da vil det være i samme stilen som bildet rundt, men da får du muligheten til å ha den fleksibiliteten og blandingen av mennesker som du vil ha i et klasserom. Det en strategi, Mikael, å regenerere bildene? For veldig mange av disse verktøyene yes. har jo sånn lag et nytt eksempel for meg, lag et nytt eksempel for meg, til du rett og slett kommer opp med det du vil ha. Yes. Jeg vil vel kanskje si det at det å regenerere bildene, det noe man burde gjøre mer eller mindre hver gang. Litt fordi, altså, jeg pleier å si at vi fortsatt i første fase av disse verktøyene. Jeg vet nå at Midjourney heter Midjourney 5.3, men vi fortsatt i første fase. Så her i dag så det fortsatt problemer i det. Sånn som vi har jo før podcasten i dag, så snakket vi litt kjapt om bildegenerering, og da det jo ting sånn som at du får litt feil i ansiktet, at hendene har plutselig 7 fingre i stedet for 5 fingre. Det noe som uheldigvis skjer. Men hvis du regenererer bildet ditt, så mest sannsynlig så vil du få en generasjon der du ikke har det problemet i bildet ditt. Nå kan du også selvfølgelig da merke av, ja, den handa her, den ser helt tullet ut, så jeg vil regenerere den. Men ja, å regenerere bildene, det gjør jeg mer eller mindre hele tiden. Og noen av de mest fantastiske bildene som generert med kunstig intelligens, som blir delt på nett og som overalt, de regenerert ganske mange ganger for å få riktig, for å få akkurat det uttrykket du ønsker. Ja, men det du sier litt nå da, det kanskje det at den store forskjellen med den nye funksjonaliteten at før så lagde du et bilde og så kunne du regenerere og regenerere og regenerere, og så kunne på en måte sluttresultatet se veldig annerledes ut enn det du startet med. Men hvis du i dag nå fornøyd med store deler av bildet, men ønsker å bare endre på en liten del, så trenger du ikke å regenerere alt. Du bare sier at det akkurat dette området her, eller at jeg vil endre denne personen, eller her vil jeg legge til en person, eller her vil jeg ta bort en person, mens du beholder. For det kan jo være litt sånn, man tenker at, oi, jeg skulle gjerne ha hatt med de fjellene i bakgrunnen, og så plutselig regenererer du, og så er det blitt helt annerledes i neste versjon. Stemmer. Det jo akkurat det som poenget med den funksjonaliteten, at når du på en måte finner det hoveddesignet du ønsker, da, så kan du da bare regenerere mindre ting for å få det til å bli akkurat det du ønsker. Da. For når du regenererer hele bildet, så bytter du noe som kalles seed, altså da det grunnleggende støyet i bakgrunnen for bildet ditt, og da vil det kunne endre seg ganske drastisk. Men hvis du hovedsakelig fornøyd med bildet ditt, det bare at det noen små ting, altså for eksempel at du har en hand med 7 fingre, eller ja, jeg synes ikke det nok forskjellige mennesker i dette klasserommet, så kan du da bare generere
små deler av bildet ditt på nytt. For da vil det beholde samme stilen, og det vil beholde såkalt samme seed, som betyr at du får noe som ser likt ut, og noe som passer med hverandre. Og det er jo, den teknologien her kalles inpainting og outpainting i det fra grunnen av, mens sånn som i Midjourney har de kalt det very region og very strongly i stedet. Og det er da for å gjøre mindre endringer i bildet ditt. Jeg vil ta dette litt ned jeg, til den jevne lærer, for dette begynte å bli litt avansert, tenker jeg. Litt sånn generelt om ledeteksten eller prompten man stiller inn. Nå stiller jeg et spørsmål, for jeg ikke helt sikker på å svare, Mikael, så får du svare meg. Jeg opplever at når jeg ber Midjourney lage et bilde, så må jeg huske på alt med en gang i prompten. Mens når jeg ber Bing og DALL-E 2 lage bilde til meg, så kan jeg for eksempel si at jeg vil ha bilde av en lærer i klasserommet, og så får jeg det, men i Bing så kan jeg da følge opp med å si jeg vil ha masse elever rundt læreren, og så utvikler jeg bildet gjennom en dialog. Er det sånn at i Midjourney så er det sånn at man må skrive alt i ledeteksten for å få det fram? Til en viss grad, ja. Og det litt av hensyn til hvordan Midjourney blir brukt. Det jo som sagt en litt mer sånn teknisk løsning å komme i gang med i Discord og alt sånne ting. Og på grunn av måten den fungerer i dag, så ja, da må du skrive alt i det første promptet ditt. Du må på en måte beskrive akkurat hva du ønsker i bildet. Nå det jo, da går vi jo litt tilbake til den igjen da, men ved å variere bildet, så kan du jo gjøre endringer. Så da kan du ha litt det som du snakker om i Bing Chat, eller Bing Image Creator, at du kan legge på ting etter hvert. Men hovedsakelig, ja, i de fleste av disse bildegeneratorene, så det det å skrive alt og begynne med, som det du må gjøre, mens noen har litt andre løsninger på det. Ja. Så til den jevne lærer, Eva og jeg har snakket en del sammen om at Midjourney mener vi de fleste av oss kanskje best hvis du kjapt skal lage et bilde, men jeg mener jo at det jo kjempevanskelig for en vanlig lærer som aldri har brukt disse verktøyene før å komme i gang. Det en ganske høy terskel. Først så må man opprette noe som kalles en Discord-konto. Hva Discord for noe? Discord jo originalt så var det et mer sånn nerdete verktøy for gamere, for å snakke med hverandre, men Discord har jo blitt veldig stort nå. Jeg vet jo sånn som på høyskolen, for våre fag så det ofte egne Discord-servere, så studenter kan snakke sammen og snakke med faglærer utenfor forelesningstid. Men, det egentlig chat-verktøy opprinnelig? Yes, ja. Det stemmer. Og så det veldig uvant for en vanlig lærer, tror jeg, at man går inn i et chat-verktøy, og så går man inn i et samtalerom, og i det rommet du ikke alene. Det litt sånn sannhet med modifikasjoner. Hovedsakelig, nei. Men sånn som jeg bruker Midjourney i min egen samtaleserver, det finnes noen måter å gjøre det, og hente inn denne Discord-funksjonaliteten ditt. Så jeg har ikke noen andre i mine Discord-rom. Der har jeg bare meg selv og Midjourney for å generere bilder som ingen andre kan se. Da. Men ja, hovedsakelig så du i et rom med veldig mange andre mennesker. Men jeg vil jo si at det en positiv og negativ. Det positive at da kan du også se hva andre genererer, hva andre lager, og kanskje få noen ideer, få noen tanker rundt dette med prompt. Altså, det å skrive gode prompt for å få det du vil ha, det komplisert. Det litt å sette seg inn i. Du må tenke på en litt spesiell måte som du kanskje ikke har tenkt før. Men da kan du også se hva andre gjør for å få ideer og få kreativitet da, for å komme i gang. Men ja, da vil jo også andre se bildene dine, og disse serverne eller samtalerommene, de går veldig, veldig kjapt. Så da kan det være litt vanskelig å finne tilbake til sine generasjoner senere da. Ja, for det det neste jeg tenkte jeg skulle si. Og ja. Vi må også si, nå jo Midjourney et betalingstjeneste, det ikke det? Stemmer. Det ikke noe gratis versjon av Midjourney lenger.
Nei, og da må vi altså gå inn, så må vi skrive prompten vår. Vi kan altså spionere på andre og stjæle gode ideer fra de til prompten vår. Men så skriver vi inn prompten, og så må vi huske på at vi må skrive skråstrek image først. Det var litt unaturlig for meg til å begynne med. Og yep. så skriver vi prompten vår, og så trykker vi enter. Men så skjer jo masse rart på skjermen. Og hvordan finner vi våre bilder, liksom? Ja, det et godt spørsmål. Fordi det jo veldig mange andre I disse rommene, så ting beveger seg veldig, veldig kjapt. Jeg vil jo kanskje si at den beste måten å finne sine egne bilder å logge seg på nettsida til Midjourney. Fordi der har du en oversikt over alle dine generasjoner og alle dine bilder. Men selvfølgelig da, hvis du skal gjøre noen variasjoner eller noen endringer, regenerere og så videre, så må du på en måte gå tilbake og finne din egen generasjon I disse samtalerommene. Og det også litt derfor jeg heller har min eget samtalerom der jeg har Midjourney, for å nettopp kunne finne tilbake. Men ja, det litt å komme I gang med. Heldigvis, så har også Midjourney skjønt at dette her en veldig vanskelig måte å generere bilder. Så det vil nå, mest sannsynlig I løpet av året, sånn som de har sagt nå, så kommer det en webapp. Så da blir det litt sånn som Leonardo, det blir litt som Bing Image Creator. Da kan du logge deg inn, og så har du alt på en nettside eller på en app på mobiltelefonen din, for den saks skyld. Men per dags dato så det altså sånn, du skriver inn prompten, og så skjer det akkurat som en rask chat-samtale, så må du gå langt nedover I chatten for å finne da en autogenerering av 4 forslag til et bilde basert på din ledetekst. Og hvordan går du videre for å foredle de 4 forslagene? Da det under hvert bilde, så det en, eller da det 6, eller 8 knapper. Det 4 knapper for å oppskalere bildet ditt, altså du ønsker en stor versjon av det, og så det 4 knapper for å variere bildet, altså gjøre noen, da regenerere bildet, men med noen endringer. Ved å trykke på en av de, så vil du da enten få et oppskalert bilde, eller så vil du få 4 nye generasjoner I en sånn forhåndsvisningsbilde senere. Men akkurat... Hvis man ikke har jobbet med dette før, hvis man ikke har vært innom for eksempel Discord, da, så vil jeg kanskje heller anbefale å gå I gang med for eksempel Bing Image Creator. Hvis man ønsker noe litt mer, litt flere muligheter enn det, så vil jeg kanskje si Leonardo AI. Ja, jeg personlig så Midjourney min favoritt å bruke, fordi jeg får det fotorealistiske, jeg får den stilen jeg ønsker, og så videre. Men jeg vil si at for de aller fleste, så Leonardo AI eller Bing Image Creator det beste å komme I gang med. Og det også det jeg anbefaler I absolutt alle mine foredrag, å begynne å se på det. Og så kanskje senere, hvis man ønsker litt andre stiler, litt andre ting, så kan man se på Midjourney senere. Og så hvis vi går motsatt retning til supernerden Mikael, og I mitt vokabular, så nerd en hederstitel, bare for å si det. Ja, så det sånn at så du Stable Diffusion og den har jeg prøvd å lukte på og sett en del YouTube-filmer for å installere det jeg falt av lasse, jeg klarte det ikke å få installert det på egen datamaskin men fortell litt om Stable Diffusion altså Stable Diffusion jo på en måte litt sånn storebror I denne bildegenereringsverden nå det veldig mye diskusjoner om Stable Diffusion eller Midjourney eller Leonardo det beste Leonardo benytter jo samme teknologien som Stable Diffusion. Forskjellen at Stable Diffusion open source og åpen kildekode, som betyr at alle kan laste ned modellene. Det helt gratis, det ikke noen kostnader forbundet med det, og installere det lokalt på en egen maskin. Utingen der at ja, de fleste, nå det også 15-16 versjoner av disse verktøyene som du kan installere lokalt, så du må finne den som passer best for deg. Det jo en høy terskel å gå over. Men utingen at selv om veldig mange av disse verktøyene har I quotes en one-click installer, altså du laster ned og trykker på en knapp, så ikke det realiteten. Jeg har også brukt mye tid på å installere de forskjellige verktøyene og eksperimentere med det, og det ikke alle som fungerer engang. Så det jo en veldig, veldig teknisk løsning å komme I gang med. Det positive der jo 1. Det gratis. 2.
det et veldig, veldig stort miljø rundt Stable Diffusion, som betyr at det finnes veldig mye verktøy, veldig mye modeller, veldig mye spesialiserte løsninger for å få akkurat det du ønsker, og du har muligheten for å variere bildene og lime inn nye personer i et bilde du har generert, og så videre. Men jeg vil jo si at Stable Diffusion, jeg veldig stor fan, men med mindre du har veldig mye tid til å sette deg ned og eksperimentere med dette, og med mindre du har en veldig sånn, teknisk bakgrunn, så det kanskje ikke verdt å gå i gang med det for bildegenerering, i hvert fall ikke før du har blitt god på Leonardo, på Midjourney, på de andre verktøyene. Da, hvis du ser at du når liksom maksimum, du kan ikke gjøre noe mer i Midjourney, da kanskje du kan begynne å se på Stable Diffusion, men utover det, så vil jeg ikke anbefale å begynne der. Det har jo også ganske høye krav. Du må ha ganske kraftige Nvidia-grafikkort i maskinen din og så videre for å kjøre dette lokalt. Så da tar vi det helt ned igjen, og da det jo sånn at for en jevne lærer så kanskje, som du også har sagt flere ganger, Bing-bildegeneratoren et sted å starte. Ja. Men som du også har vært litt inne på, som vi snakket om før sending, så vil jo dette sannsynligvis dette markedet forandre seg mye i oktober-november 2023. For da skal altså OpenAI introdusere DALL-E 3. Yes. Hva vet vi om dette? Dette vet vi at det kommer til å være en helt revolusjonerende måte å generere bilder på. Fordi det OpenAI nå har gjort, altså de har jo hatt DALL-E 2 ute ganske lenge, og DALL-E 2 har jo havnet på lista som kanskje den dårligste av disse AI-bildegenereringsverktøyene, men DALL-E 3 kommer jo til å forandre dette totalt, fordi de slår sammen ChatGPT, altså da samtaleverktøyet som du kan ha en naturlig samtale med, og bildegeneratoren. Som betyr at du kan ha en enkel samtale med ChatGPT og bare forklare litt av hva du ønsker, og så vil den generere bildene for deg. Den lager altså promptet ditt, den lager alt du trenger for å generere det bildet, og du kan fortsette å endre bildet, hvis, sånn som det vi har snakket om nå allerede en del ganger, dette med å få et klasserom som faktisk gjenspeiler hva et virkelig klasserom ser ut, eller hvordan et virkelig klasserom ser ut, det jo avansert noen ganger i dag med eksisterende verktøy, men i DALL-E 3, da i ChatGPT, så kan du si, ja nei, vet du hva, dette bildet, det hadde ikke den naturlige klasseromsutseende som jeg vane med, kan du fikse det? Og da vil den selv legge inn ekstra kodeord i promptet sitt og generere det bildet. Du kan også gjøre endringer, altså ja, nei, dette var kjempefint, men jeg vil gjerne ha det i en tegneserieversjon. Så genererer den et nytt bilde på basis av det. Og da det jo på en måte ChatGPT som tar det tunge løftet. Den gjør den store jobben for deg. Du må bare gi noen kodeord og noen hva du cirka ønsker, og så vil den generere resten av det. Og jeg har sett en del eksempler, og ja, det får Midjourney, som i dag en fantastisk fotorealistisk og kreativ løsning, det får det til å se ut som ja, Midjourney versjon 2, fordi den nye løsningen utrolig, utrolig kreativ, og den, i motsetning til alle andre løsninger på markedet i dag, kan også generere tekst inn i bildet ditt. Hvis du prøver å få tekst i Midjourney for eksempel, så fungerer ikke det så bra. Da får du noen sånn rar romvesen utseende tekst som ikke gir mening. Noen ganger så kan du være heldig, og så det sånn cirka riktig. Men i da nye DALL-E 3 så får du tekst som akkurat det du ba om. Noe som ganske revolusjonerende hvis du skal gjøre litt mer avanserte ting da. Vet vi noe om brukergrensesnittet her, og om det kommer til å være gratis? Hvordan vet vi noe om det? Brukergrensesnittet blir ChatGPT, fordi det blir integrert i ChatGPT, så det blir ikke en egen løsning, altså webgrensesnitt og så videre for det. Ja, det kommer til å komme et API, så du kan for eksempel kode mot det hvis du ønsker det, men for de fleste så det ikke nødvendig, men brukergrensesnittet blir ChatGPT. Når det gjelder pris, det blir ikke gratis, det blir en del av ChatGPT Plus. Så du må ha ChatGPT Plus abonnement, eller ChatGPT Enterprise for de som jobber i en stor bedrift, for å kunne bruke DALL-E 3. Men da får du jo da både ChatGPT
plus-versjonen, altså GPT-4, og DALL-E 3 i samme pakka da. Da skal vi begynne å runde av denne episoden, og da høres det ut som det kommer en veldig spennende fremtid. Dine siste visdomsord til lærere som nå skal bevege seg ut i bildegenerering med AI, Mikael? Jeg vil si at det er en fantastisk mulighet, men du må eksperimentere. Som jeg sier i alle mine forelesninger, er den beste måten å bli god på dette er å få gode resultater, er rett og slett å eksperimentere. Sett deg ned, eksperimenter, prøv nye ting, vær så nøyaktig du klarer i teksten din, men prøv å variere ordene, bytte ut et ord her, et ord der, og bare prøv å eksperimentere. Da ender du opp med å få gode resultater. Og en del av mine generasjoner har jeg veldig lyst til å printe ut og henge på veggen, fordi de har blitt veldig pene etter en del eksperimentering. Da sier vi tusen takk for at du delte dine erfaringer med oss, Mikael Lundsveen.